Men hvor er vi nå, pappa? Nå er vi på Stalheimskleiva, som er et berømt veistykke, som er skikkelig bredt nedover, slinger seg nedover siden her, med masse håndholdsinger. God utsikt og bratt bakke. Sånn. Vilma, da vil vi bare kjøre litt videre med. Da kjører vi videre. Det er bra. Se, dere får se på den siden, Daniel. Se. Oi, igjen! Ja, her romper det. Wow! Det er det flotte for oss. Ser du fossen? Så renner det borte. Var det kjekt? Ja. Ja? Pause, og nå er vi med selveste Nærøyfjorden. Og det er altså verdens smaleste fjord, som jeg fant ut. For det siden 2004, eller 5, eller 3, eller ja, så har den vært på UNESCOs verdensarvliste. Og det er altså Nærøyfjorden her. Han er ganske svingete, og han er ganske smal. Så er han en bredarm til Aurlandsfjorden, så egentlig igjen er en bredarm til... Nei, bredarm. Fjordarm. Den, altså, Nærøyfjorden er en fjordarm til Aurlandsfjorden, så igjen en fjordarm til Sognefjorden. Da fikk vi det oppklart. Skal vi gjennom Gudvangetunnelen. Så nå blir det lang tunnel. Ja, det var et flott utsiktspunkt ved Aurlandsfjorden. Ikke sant, Simon? Kom! På Aurlandsfjellet. På Aurlandsfjellet. Thank you.
Lærdal, som sagt, og vi, i stedet for å kjøre gjennom Lærdalstunnelen, så er vi over den fjellovergangen og på toppen av fjellet, og det er utrolig fint her. Her er det fjellet, der er snø, klatter, og ja, og det er veldig fint her. 1300 meter høyt. Sånn, da er vi vel fremme i Lærdal, og vi har en ute å se bak oss her. Vi på Lærdal, eller i Lærdal. Og nå skal vi se dere rundt, det er helt fantastisk her. Vi starter med skap her og der og sånn. Soverom til mor og pappa. Soverom til å si, men nå skal jeg ikke sove der eller der, nå skal jeg sove der. Her inne, jeg aner ikke hva det er, jeg tipper det bad, det er bad. TV, det var det ikke i Vossevangen. Og så er det et fantastisk kjøkken! Woohoo! Og bilder. Og telefonen. Og internett. Fantastisk. Og... yes! Fantastisk plass. Da er vi ute og går en tur her i Lærdal. Du er litt våtsprut, Daniel. Hva har skjedd? Simon putta meg med vann. Har Simon sprutta vann på deg? Sopevann. Simon, har du sprutta vann på Daniel, du? Har du sprutta vann på Daniel? Nei. Har du ikke det? Jeg vil ikke innrømme det i alle fall. Her er det litt feil på skiltet. Det peker litt feil vei. Det peker til de godtelandingsplassene der, men han er jo der borte. Det er helikopterlandingsplassen. Så det skiltet, er det noen som har snudd på, eller en lastebil eller noen som har vært borte i det, så det har blitt skjevt. Et skilt over der det står Norges første bilturist. En nederlender som har reist fra Oslo, eller Kristiania, som det heter den gangen, til Lærdal for å bo på hotell, og da reiste han i bil. Norges første bilturist, Daniel. Hva var det? Norges første bilturist. Ja. Skal jeg forklare deg hva som har skjedd? Den bygningen der, det er et gammelt hotell. Ja. Og så står det på det skiltet, det blå skiltet der på bygningen. Ja. Så er det at Norges første bilturist, det var en nederlender, så hadde kjørt fra Kristiania til Oslo. Nei, fra Kristiania. Hvor hadde han kjørt det? Fra Kristiania. Fra Kristiania, eller det som er Oslo i dag. Ja, Oslo i dag, til Lærdal. Ja, Kristiania. Og det var første turist med bil i Norge, offisielt. Så da har de hedret han med en sånn en... sånn et skilt på veggen der. Her i Lærdal er det altså en gammel telefonkiosk. Værnes kulturminne står der på her. Her er det altså en telefonkiosk. Så da kan vi gå inn, og hvis vi skal ringe telefonen, så er det sånn at vi kunne stå her, og så kunne vi legge på penger og ringe. Ingen stumtone, han er ute av drift. Så det er mer et fredag, hverdag kulturminne. Sånn som det var før. Ja. Hva i all verden? Han driver å snakke i telefonen og forklare. Han snakker jo. Hallo. Han forklarer ikke noe når han ikke driver så holde han på å snakke i telefonen. Det er jo helt idiotisk. Og sånn er Daniel. Sånn en telefonkiosk, det er jo nytt for Daniel. Det var det jo i massevis av når jeg var liten. Telefonkioskenes tid er forbi. Falafel, var det godt? Nei, det spiste vi i Israel i fjor, og i utgangspunktet så var det ikke godt. Men sammen med noen sånne skjermer, forskjellige andre typer ting i fjor, så var det bra.